Jeg bare må fortelle dere det rareste som akkurat skjedde. Fordi... Hjelp. Her viser jeg min nye skåler. Det er kanskje det beste jeg har kjøpt. Noen gang. Se på disse skålene. Den er så fin! Jeg føler at jeg hadde vært flink til å lage keramikk. Jeg spiser mango som det her seriøst hver eneste dag. Jeg synes mangoene er så sykt gode i butikken nå. For å finne den perfekte mangoen, så må du ta den som er mykest. Som er litt lysere i fargen. Ta de som nesten virker råttene, liksom. Dere vet jo hvor glad jeg er i 17. mai. Jeg skal vise dere hva som er viktigst, og et survival kit å ha på 17. mai. Med koden 15thorsen så får du 15% på nesten alt på Lyko. Det gjelder hårprodukter, alt av parfyme, alt av hudpleie, og det er virkelig så mye som er verdt å bruke penger på nå. Og med koden 15thorsen så får du en veldig bra deal. Og det her er ting som kommer til å redde din 17. mai. Så jeg anbefaler dere absolutt å sjekke ut Lyko nå. La oss starte med det som jeg pleier å ha i bunadsveska mi. Dette er jo det viktigste å ha med seg. Så vi starter med det viktigste først. Og det er gnagsårplaster. Det er så sinnssykt viktig å ha med det her. Spesielt hvis du har ubehagelige bunadsko. Og det er så typisk at enten du, eller en venninne, eller moren din, eller et eller annet sånt, får gnagsår. Og at ingen har med seg gnagsårplaster. Så da kan du være den som virkelig redder dagen med å stokke opp med gnagsårplaster. Så har du den i lomma, så hvis venninna di får gnagsår, så er det beredt. En annen ting som jeg ikke kan skryte nok av, er denne Lanier. Jeg vet ikke om det er sånn man sier det, men denne serien her, dere har sikkert hørt om den utallige mange ganger. Det er en grunn for at du hører om den. Dere aner ikke hvor forferdelige leppene mine var før, og det er takket være det merket her, som leppene mine aldri blir tørre lenger. For jeg har sleeping masken, den har jeg hver eneste kveld, men det som jeg egentlig hadde tenkt å kjøpe den gangen var denne her, men den har vært utsolgt, og den blir solgt ut med en gang den kommer i butikkene i Lyko. Men nå fant jeg den på nettsiden, og jeg tror at de har mye mer på nettsiden. Og dette er den beste leppepomaden i hele verden. Det er helt sykt til alle dere som tror at leppene dine bare er ment for å være tørre, og at det aldri kommer til å være noe som hjelper. Stol på meg, jeg har slitt med tørre lepper hele livet. Dette er det eneste som virkelig har hjulpet meg. Det viser forskjellige farger og lukter, og den bare gir en så sykt fin glans på leppene. Og i tillegg så er den ikke klissete, det er ikke som en lipgloss, men den bare gir en lik shine, og den her lukter også helt sinnssykt godt. Noe annet som også er et must på meg på disse spesielle dagene, er at jeg liker å ha en litt mer glød og farge på kroppen. Jeg har nå testet ut Sophie Elise's Glød Self Tan Lotion. På grunn av eksem så har jeg veldig tørr hud på kroppen min, derfor så blir jeg ganske tørr av mosser, men så prøvde jeg den lotion her, og jeg elsker den. Jeg pleier også å ta den på før jeg legger meg, og når jeg våkner dagen etterpå så har jeg en så fin glød. Det som jeg også liker med denne er at du kan bygge den opp. Jeg skal ta den her på meg i kveld, og så skal jeg våkne i morgen, og så skal jeg ta den på meg igjen før jeg legger meg. Da får jeg på en måte to ganger medium, så da blir den litt mørkere enn hvis du bare tar ett lag. Noe annet som også er sinnssykt viktig for meg er det å ha en god moisturizer til ansiktet. Og jeg har vært på søk veldig lenge etter en som ikke kjennes tjukk og klissete. Når jeg ble introdusert til denne for første gang, så har jeg sikkert gått gjennom 6 av disse krokene. Fordi jeg elsker den så mye. Det er, jeg har en her, og så har jeg bestilt meg til, for jeg er så redd for å gå tom for den. Dette er Clinique Moisturize Surge. Denne går an å brukes på veldig mange forskjellige måter. Det går an å bruke den som en ansiktsmaske med å ta på et litt tykkere lag og ha den på i 10 minutter og så tørke det vekk. Eller så kan du ta på litt mindre som en vanlig moisturizer om morgen, eller så kan du ta den på deg før du legger deg om kvelden. Du kan også ta den på deg oppå sminken din.
Og denne her bare gir den perfekte gløden til huden. Og den kjennes så sykt lett og silkete. Noe som jeg aldri husker å kjøpe nytt av, og som jeg aldri gidder å bruke mye penger på, er hårbørster. Men når jeg så denne på Lyko, så tenkte jeg, ok, den har jeg hørt mye bra om, og den er ikke så dyr. Så nå skal jeg virkelig teste ut om er det verdt å kjøpe en litt dyrere hårbørste. Den er egentlig rimelig til å være en veldig bra hårbørste, og med koden 15thorsen så får du jo 15% i tillegg. Håret mitt blir veldig fettete når jeg børster gjennom håret mange ganger, og jeg trodde at det var på grunn av håret mitt, men jeg har funnet ut at det er på grunn av hårbørsten jeg bruker. Og med den hårbørsten her, den hjelper håret med å holde på den shinen som den har naturlig. Og så hjelper den også med å ikke gjøre håret fettete. Så den her kan jeg børste gjennom håret så mye jeg vil. Og den er så god. Og den kommer i denne fine boksen her. Og jeg bare tenker, perfekt gave til de som har alt. Fordi at det er ingen som gidder å kjøpe en fin hårbørste til seg selv, men det er jo en så sinnssykt fin gave. Altså bare se på den der, og den er så myk og deilig å ta på. Og det å børste gjennom med den her, det er seriøst en drøm. Jeg føler meg som en Barbie, mitt favorittkjøp på veldig, veldig lenge. Perfekte gaven til de som har alt. Det siste jeg skal vise dere i dag, som er uten tvil min favoritt, er... Jeg har sett den her overalt på TikTok, og jeg har hatt lyst på denne så sinnssykt lenge. Og nå så tenkte jeg at jeg må teste. Det er noe av det beste jeg noen gang har kjøpt i hele mitt liv. Den er en så sinnssykt lifesaver, fordi jeg har alltid slitt med å ha rund hårbørste. Og det å prøve å føne det bakover så håret blir pent og slett. Jeg har ikke rettet håret nå, jeg pleier vanligvis å ha... så grumsete og rotete hår når det tørker. Jeg er så forelsket i håret mitt. Bare med den her og med den hårbørsten, så håret mitt ser ut som modellhår. Det er helt sykt. Den her er veldig rimelig, og med koden 15thorsen så får den enda mer rimelig. Og det her er virkelig et av mine beste kjøp noen gang. Så hvis du er interessert i noen av produktene, så klikk linkene i beskrivelsen. Bruk koden 15thorsen. Koden varer kun en uke. Så vær raske og ha alt som er klart til 17. mai. Jeg holder på å bli ferdig med et hekleprosjekt som jeg skal sende og gå i dag. Jeg har fått nye garn i posten i dag, for jeg gikk tom for garn. Egentlig så pleier jeg å bli ferdig med en sånn her vest på en dag. Men så gikk jeg som sagt tom for garn, og da måtte jeg vente til jeg fikk disse i posten. Ta-da! En nydelig blå vest som er klar til å komme til sin rette eier. Og da er det bare å klippe vekk sånne små tråder. Og så må vi selvfølgelig sy inn Cornelia-lappen bakpå. Så dette er min aller første bukse som jeg noen gang hekler. Og jeg synes det er så morsomt når dere bestiller ting som er en utfordring for meg. En ting som jeg ikke vet helt hvordan jeg skal gjøre enda. For det her er bare noe som jeg så lurte på om jeg kunne lage en slengbukse. Og det å finne ut et nytt mønster uten å ha noe foran deg som du kan herme etter, synes jeg er så gøy. Så er det et av bena som er ferdig. Jeg har fortsatt en del igjen, og disse nederste rundene er veldig lange. Jeg er veldig usikker på om jeg har nok garn. Jeg krysser alt jeg har i hele verden, fordi det å bestille garn tar... en god stund. Og jeg merket når jeg satt og hekla for noen dager siden, så merket jeg at jeg bare satt og så på TV hele tiden imens jeg hekla, og da tenkte jeg sånn, har det gått så langt at jeg kan hekle i blinde? Og når jeg sitter her og snakker med dere, så merker jeg jo at det er faktisk sånn, at jeg bare kan sitte og se rett frem og vet akkurat hva jeg skal gjøre for noe.
Og det er jo veldig spesielt. Jeg er endelig ferdig med buksen som jeg har holdt på med nå i så mange dager. Dette er buksen helt ferdig. Og bare tenk oss å ha den her på festivalen med matchende topp i samme farger. Altså, jeg er så fornøyd. Så jeg har også lyst til å vise dere at jeg har begynt å spise sylteagurk som snacks. Jeg synes det er så godt. Og det er en eller annen craving, jeg vet ikke hva det er. Som bare, altså bare jeg ser på så får jeg vann i munnen. Fordi at det er så salt og syrlig. Og jeg kjøpte jo den der svære krukka på, jeg kjøpte den svære krukka i Sverige. Og jeg synes bare det er så godt. Det bare, jeg får sånn rykninger i øyet når jeg spiser det, fordi det er så surt. Men jeg synes det er så godt. Dette er bare en dag fullt med hekling, men for første gang på veldig lenge, så holder jeg på å hekle noe til meg selv. Det husker jeg ikke sist gang jeg gjorde, og jeg holder på å lage en skikkelig løs og stor genser. Så nå er jeg ferdig med vestdelen. Og så skal jeg hekle armer. Og jeg synes bare, jeg tror det her blir skikkelig, skikkelig fint. Og jeg elsker garnet, for det er sånn krøllete. Jeg kan se hvordan det hadde vært som en vest da. Ser litt ut som Jesus. Den hadde vært ganske fint til en vest da, dette garnet her. Jeg bare må fortelle dere det rareste som akkurat skjedde. Fordi, hjelp. Jeg skulle bestille meg litt lunsj fra Volt. Og nå synes jeg har hatt så mye surr med Volt i siste. Nå tror jeg jeg skal slutte å bestille dere fra. Fordi når jeg hadde bestilt noe nå, så var maten litt forsinket. Og sånn skjer jo noen ganger. Noen ganger så er det, har de kjørt feil eller whatever. Så hun kom noen minutter for sent, som gikk helt fint. Og så har jeg, for jeg bor i en bygning, jeg skriver som kommentar og som adresse på Volt at det er veldig viktig at du ringer nummeret mitt når du er utenfor. Fordi at jeg må åpne opp døren og så vise de hvor det er og litt sånt nå. Og i tillegg så er jeg for det meste hjemme alene, og jeg synes det er skummelt hvis det er noen som plutselig ringer på. Så jeg har veldig lyst til å høre at det er de som er utenfor. Og da skriver jeg at det er veldig viktig at du ringer dette numret når du er utenfor, så skal jeg komme og møte deg. Hun ringte ikke, men så så jeg på kartet at det så ut som hun var i nærheten. Og da jeg skjønte liksom ikke helt hvordan det kunne stemme, men så bare fortsetter jeg å vente litt og tenkte at hun ringer sikkert snart. Og så er det noen som tar i døra mi, tar ned håndtaket, drar, tar håndtaket opp igjen, ned, opp, ned, og drar igjen. Så liksom prøver liksom å få opp døra. Så tenker jeg at det sikkert er Bjarte, fordi noen ganger så kommer han hjem og så prøver han å ta i døra før han låser opp for å sjekke om jeg låser eller ikke. Så tenkte jeg sikkert på Bjarte, men så åpnet han aldri opp døra. Så gikk jeg ut, og da ser jeg at det står en dame i sånn 40-45 års alderen, som står med maten min, og så sier hun, ja, du har bestilt mat. Og så sier jeg, ja, men du kan ikke ta i døra mi. Hun bare, nei, jeg visste bare ikke om dette var leiligheten din. Jeg bare, men du skal jo ikke ta i døra. Og bare, du har skrevet feil. Du har ikke skrevet noen informasjon på appen. Og så sa jeg, jeg skrevet veldig tydelig informasjon. Fordi jeg har aldri hatt det problemet her før. Det er bare hun som ikke har ringt til meg fra Volt. Så sa jeg til henne at det kan ikke stemme. Og så viser hun meg telefonen. Og så vifter hun sånn foran ansiktet mitt. Og bare, se her, se, du har ikke skrevet noen ting. Og jeg bare, kan jeg få se? Og så sa hun, nei, du kan ikke få se på mobilen min. Så sa hun, kan du bare holde den opp sånn? Jeg trenger ikke å ta i den, men hvis du bare holder i den, så skal jeg vise deg hvor det står på appen. Så bla jeg litt ned, og så står det med stor skrift, viktig at du ringer
før du kommer inn, ring dette nummeret her, så kommer jeg og møter deg. Og så sier du igjen, nei, du skrev ikke det. Og jeg bare, ja, men det står jo rett foran deg. Og så sa jeg, men uansett om det ikke hadde stått noe, så du skal aldri ta i døra til noen som har bestilt mat hos dere. Du skal ikke prøve å komme inn i en leilighet uten å banke på, uten å ringe på. Jeg har jo ringeklokker rett utenfor som hun kunne trykke på. Hun bare prøvde å gå inn, tenk hvis jeg ikke hadde låst døra. Da hadde hun bare kommet inn, en totalt ukjent dame, kommet inn og så stått midt i stua mi. Jeg forstår ikke, og så var hun bare sur. Hun sa ikke unnskyld, hun sa bare at jeg hadde gjort feil, og at jeg burde skrive det, noe som jeg allerede hadde gjort. Det verste egentlig var at jeg skrev til kundeservice på Volt, og fortalte om hele denne historien her, som jeg synes egentlig var ganske skummel, fordi jeg synes det er skummelt å være hjemme alene. Og så sier de bare, dumt at du hadde den opplevelsen her, som et plaster på såret, så skal du få gratis levering på din neste bestilling. For det første, å bruke ordtaket som et plaster på såret. Altså, det her har jo vært noen som har prøvd å komme inn i leiligheten min som jobber hos dere. Og for det andre, det å gi meg 35 kroner på neste bestilling hos dere, så jeg kommer tilbake til det. Jeg kommer jo aldri til å bestille fra Volt igjen. Og så tilbyr de meg 35 kroner for at jeg skal få en gratis levering. Jeg synes hvordan dere løste den, både med leveringen og svar på kundeservice, var helt elendig. Og jeg kommer ikke til å bestille fra Volt igjen. Det er 100% sikkert. Så husk å låse døra når du bestiller. Er russetiden min ikke akkurat det som jeg så for meg? Og det er det som jeg vil snakke om i dag. Fordi det som er mest i fokus under denne korte perioden, er jo det å ha en vennegjeng som du skal henge med hele russetiden. Så hva gjør man da om man er helt alene?